Da får vi fortsette på ferden inn gjennom og håpe at vi finner noe. Sjekke ut, så det er så veldig masse. Det var den veien her vi kom. Så da får vi se om skapene, og så skal vi videre. Nei, skrapmetall trenger jeg ikke. Den må jo være noe bra, for den må vi bryte opp. Ja, flerskjell, det tar vi med. Det tar vi med, da, for det har masse kalorier. Da må vi sjekke. De her har vi ikke sjekket. Oh, newspaper. Newspaper. Det er bra. Den var tom, den. Den. Newspaper er bra. Medisin tar vi. Drink. Sånn, ja. Nice. Da har vi det. Den er grei å ha. Tomt. Ja, det er skrapmetall, ja. Der skulle jeg gjerne vært inn. Her. Soda tar vi med oss. Soda får vi aldri nok av. Den tar vi også. Slutt å klare, jeg skal snart kaste fra oss nå. Jeg skal bare se gjennom her, så skal vi få slippe unna. Enda en appelsinbrus. Det tar vi gjerne imot. Mer brus vi har, mer overlever vi. Flare. Bedre å ha en flare enn ikke en flare. Bok kan vi lage bål med. Lue, nice. Er du dårligere? Da dropper vi da. Dessverre. Sko. De tror jeg dessverre ikke er bedre, derfor det var joggesko. Så i hvert fall ut som joggesko. Her inne er det ingenting. De sjekket vi nettopp. Der har vi nå. Den tar vi med oss. Ok, hva vi har her nå? Du bærer litt mye. Ok, den er god. Men hva er du bærer mye av? Så først og fremst, hva er fyrings vi har? Er to sånne? To sånne. Skrapmetallet trenger jeg for så vidt ikke å ta med meg. Dropp. Vi trenger ikke den, derfor har jeg skuffet den full hjem. Jeg tror du hadde droppet da, men da har jeg tydeligvis ikke gjort det. Rifla må jeg ha, kniven må jeg ha. Det går bra, for jeg blir lettere nå, derfor nå må jeg ete. Så tar vi det, og vi tar det, så vi blir helt mat. Og så drikk du. Sånn, ja. Bra. Var det ikke mer inni her, da? Der. Hva er det nå? Det ligger litt skjult. Det gjør det. Vi må egentlig bare vende oss til at vi kan finne ting litt overalt. Jeg er ikke så trøtt at du gjør nå. To timer med darkness. Så vi går over på andre siden. Det vi var. Og så skal vi trekke oss ut. Det var en mørk. Åh, tok ikke jeg med da? Kanskje ikke, kanskje ikke. Sånn, da må vi skrape metallet og stemme. Vi skal gjennom her. Så skal vi opp her. Så skal vi ut. Nå håper jeg enda at det ikke er noen ulver i nærheten her. Det er det jeg minst vil møte på akkurat nå. Så vi skal sove litt nå.
Når vi kommer opp. I så fall. Så skal vi sove litt, og så skal vi trekke tilbake til huset. Eller, vi går andre veien. Det ligger ulven også, ja. Og da var vi opp. Så vi skal rett og slett gå til den der. Nei. Hvor er den tønna? Hvor er den tønn? Ikke det, jeg kan sikkert lage et bål også. Nei. Det fikk jeg ikke lov til derfor jeg var inn. Livet for dem. Ok, det er litt kaldt ut. Men vi skal... Satt av der. Har jeg noe her nå som gjør at vi kan få 100% suksess? Derfor det trenger. Ja, vi skal bare sove et par timer. Et par timer er det vi skal sove. Et fjul. Et og et. Det holder. Og så sier vi 3 timer søvn. Jeg trenger 2 bål. Jeg trenger det. Sove i 3 timer. Sånn, og så pikker vi ut der, og så smelter vi en 0,5 liter snø. Nå er ikke nok varme i tatt, så vi purifier vannet. En 0,5 liter. Sånn. Der har vi en 0,5 liter. Og nå... Går vi. Sånn. La det så vi har et fullt våpen. I tilfelle noe skal skje. Det vil vi jo så klart ikke at det skal gjøre, så vi gjør så godt vi kan. Og det er veldig kaldt. Der er elva, så det er ikke så langt hjemmefra. Der er en ulv. Han skal ikke se oss. Jeg tror ikke han kommer til å se oss. Vi er for langt unna til at han angriper. Håper jeg. Og vi har akkurat nok å bære. Så vi har bare 2 kilo til. Gjør vi det, så blir den veldig utslitt. Da vet vi at den står oppe der, tilfelle vi trenger skrapmetall. Og sånn, så vet vi at det er masse skrapmetall i demningen. Og at demningen ligger den veien der. Det er greit å vette. Så da er det bare for oss å trask. Sakte, men sikkert bort, uten å gjøre noe sånn, ikke etter. Neste gang går vi opp dit. Og neste gang skal vi huske ved. Men vi hadde litt flaks denne gangen her da. Med å ikke ta med ved, for at vi fant den demningen så fort som vi gjorde. Og da går det liksom litt bra. Og nå håper jeg går rett vei. Skjer, jeg holder skjer litt rundt for å se om jeg kjenner igjen noe her nå. Kjenner igjen om det er noe jeg har sett før. Så trærne er jo like uansett hvor det skjer igjen. Det er jo en skog, det er vanskelig å finne. Alle trær i en skog ser like ut på grunn av at de står såpass tatt.
Det var litt varmere nede her vi var nå, men vinden presset seg gjennom her, så det ble automatisk litt kaldt. Men hvis vi springer til åpningen her nå, ser du okay, at det har gått så langt. Nå begynner jeg å lure litt på om vi har gått feil her. Jeg håper ikke det. Gått litt feil. Kanin. Eller vent nå, nå hender at vi ikke har gått feil her. Men vi skal gjøre en ting. Vi skal gjøre sånn. Sånn. Light. Den hjelper å holde oss varm. Eller ikke at det blir minus 18 grader. Som det var. Og vi kan skremme ting med. Nei, da vi har gått rett. Vi har gått rett. Og det er bra. Så det var et lite stykke altså. Jaha. 5 minutter vandring inn gjennom her, det trodde jeg ikke at det var. Her er pys. Det står hjorten igjen. Jeg tror han det følger etter meg. Men nå skal vi se her, hvis jeg gjør. Da vet vi at han er der, da skal vi ta han der. Jeg tror det her er området til den. Får se litt her. Opp gjennom fjellene, der er det ingenting. Det er radiomast jeg har lyst til å finne. Derfor på radiostasjonen så kan du finne veldig masse rart. Og den kan ha våpen. Det er ganske bra. Vi springer et lite stykke for å holde varmen litt mer. Jeg går da. Nå begynner den å bli num. Det er ikke bra, men det er hytta, så vi klarer oss. Og det er bra. Ja, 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 slapp av, slapp av, slapp av. Vi er snart innom dørs. Vi er snart inn i dør. Oi, du er trøtt og du er tørst. Du er ikke så sulten at du gjør noe, men det går bra. Nå er 0 grader her. Kunne ikke vært det hele tiden. Sånn. Sånn, da går vi inn. Hjem, kjære hjem. En brukt opp flare. Så får vi sett for oss litt her nå. Neste gang skal vi huske, ta kan vi bare ha på oss. Men vi skal drikke litt vann. Og vi skal ete den, derfor vi skal ut og skyte en hjorta til senere. Nå er lir på. Sånn ja, bra. Og så. Hvor er vi har medisiner her liksom? Det er her. Derfor vi trenger ikke 2 sånne med oss. Og, ok, hvis jeg går på medisiner, så er det lettere å sjekke her. Jeg trenger ikke så masse å ta. Ja, det er bedre å ta med den som begynner å bli lagt. Vi trenger transfer, så vi har 3 på oss til hver tid. Vi trenger ikke 12 antibiotika. Vi flytter over 6, så vi har med oss 6 til hver tid. Klær må vi fikse litt i. Maten er bra. Så kan vi ha døverst her. Det var klær. Jaha. Og sånt. Og sånt. Den er god. Men der har jeg nok, tror jeg. Altså, hva er... Nei, hvor var jeg hadde den da? Her var det. Nice. Da skal vi inn her. Derfor jeg tenker noe sånn at... Vi trenger ikke den. På... Nei, glem det. Det er den vi trenger. Men vi trenger... Jo da, vi trenger begge to, så vi tar, flytter den. Derfor kniven kan åpne en øykanne også. Og da tenker jeg selv med meg selv at vi trenger den. Men vi kan transfer Antonen. Og transfer den. Vi tar med oss 2 en pakke med 20 stykk. Det bør holde.
Fiskelina kan vi trene for å være. Våpen. Pussesatte. Eller jeg skal ha en da, for jeg skal vaske våpen etterpå. Så vi har gjort det. Dem tar vi med oss. Så vi fyrer over 7 stykk. Så vi har noen reserve tilfelle det verste skulle skje. Arrow trenger vi ikke. Da er det vel ikke stort mer vi trenger å legge fra oss. Vi trenger ikke. Vi tar med oss 2 flares, vi flytter over den. Sånn, men jeg må se øverst her. For det var sånn, jeg har jo en. Det er ulveplaten min, ja. Men nå, fra nå av, så skal vi legge alt av flerskjell inni her. Der ligger den, ja. Derfor den må vi ta vare på. I tilfelle vi får bruk fra. Sånn. Resten kan vi ta vare på. Da eter vi litt. Tar det. Åpen. Sånn. Og så gjør vi sånn. Går ned på lista her. Og til vi finner det. Eller kanskje vi skal ta ratt. Trykker heavy, da. Action. Clean. Clean. Sånn ja. Nice. Da var den clean. Den er ikke helt bra, så vi må finne oss en ny hunting rifle, så vi har et våpen som ser litt bedre ut. Det er vel ingenting vi kan lage her. Nei, wolfskin skirt, bearskin, bedroll. Det har vært noe av det. Det har vært noe å ha det. Men den er vanskelig å lage. Og bue har ikke vært dumt. Maple sapling med guts. Ja, det. Arrowshaft. Da må vi må ha en del sapling, så sånn skjer det. Altså, bue. Da trenger vi arrowshaft, arrowhead og crow feather. Ja. Det er sånn vi finner etter hvert. Men det er både en litt trist og dårlig og bra nyhet nå. For hvis dere vil ha en ny episode, så må dere kommentere i kommentarfeltet. Derfor tar nå avsluttes sesong 1. Hvis dere vil ha en sesong 2, så fortsetter vi på å ta mappet her. Her vi slipper nå. Og hvis dere vil ha ikke ha en sesong til, da blir jeg ikke mer. Det er dere som bestemmer. Men jeg kommer til å spille inn en sesong 2. Så hvis dere vil ha, så skal vi.